Skanska er jo et stort selskap, men jeg vil jo si at den store fordelen med det er at det finnes veldig mange ulike prosjekter, mange ulike roller som skal kles. Og det gir jo en fantastisk mulighet til å utvikle seg og prøve nye ting. Jeg synes jo Skanska er veldig flinke til å legge til rette for at det faktisk er mulig å jobbe ut i prosjekt, selv om du er i ulike deler av livet. Og for meg personlig nå, som har en liten jente som jeg henter i barnehagen hver dag, så betyr jo det veldig mye. Det er nok en myte det at man må på reis for å jobbe i anlegg. Her på prosjektet så bygger vi 8,5 kilometer med E16 over Solhøgda. To tunneller, noen store fine bruer. Og det skal stå ferdig sommeren 2025. Da håper jeg folk har lyst til å ta den i bruk og er fornøyd med produktet vårt. Jeg kommer jo fra gård da. Jeg merker jo at det har påvirket meg mye. Jeg liker veldig godt å se at ting skapes. Hver dag når jeg setter meg i bilen og kjører hjem og kjører gjennom anlegget, så ser jeg hva som har skjedd. Jeg ser all arbeidsinnsatsen som er lagt ned av de flinke folka vi har ute. Det er veldig tilfredsstillende å se en gradvis utvikling av et ferdig produkt. Det er veldig mange flinke folk som er flinke på ulike ting. De har ulike bakgrunner og erfaringer som jeg er helt sikker på bidrar til at vi får et bedre totalprodukt og leverer bedre enn egentlig noen andre kan gjøre når vi har en sånn mix av folk.